Er det bremsen? Nå har vi kommet til Simpotallet. Julelysene. Og jeg har høydeskrekk. God morgen. Jeg har sovet med hette på i hele natt. For det er iskaldt. Det har vært iskaldt i hele natt. Og jeg er fortsatt iskaldt. Det er ekstremt mye tåke ute. Jeg skal prøve å vise. Se på all tåken der ute. Dette her er hva vi våkner opp til. Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre i dag. Men det finner vi ut av. Jeg er i hvert fall kald. Klokken er 10. 10 over 10. Vi kunne våknet litt tidligere. Men vi har sikkert sovet så lenge fordi at kroppene våre har stivnet helt siden det var kaldt. Det var en god unnskyldning. Jeg skal starte med å drikke iskaffen min. Det regner ekstremt mye ute. Det gjør alt litt vanskeligere med tanke på at vi må være ute for å lage mat og vaske opp etter oss. Nå skal jeg drikke iskaffe. Vi sitter i bil og prøver å finne ut hva vi skal gjøre i dag. For det er søndag, det er dårlig vær. Så det er liksom ikke så mye å gjøre på. Så vi prøver å lage en plan. Klokken er 11:45. Vi har nå fått i oss frokost. Vi har funnet en plan for dag 2. Jeg skal fortelle om den etterpå. Men først, så må hvis jeg prøver å kjøre denne bilen. Eller, jeg kan gi en liten tour til av bilen. Varebil, tour, del 2. Opp dit skal vi. Nå er det litt lettere å se, for nå er det lyst ute. Her er sengen, og så bak der er det egentlig bare masse ting. Men man kan jo sette opp bord og sånt der. Men nå skal jeg kjøre bilen. Jeg kan så vidt kjøre min lille Peugeot 207. Dette her er automat. Jeg har bare kjørt manuell før. Jeg kan bare manuell. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre dette. Er det bremsen? Og dette er gassen. Du må ikke bruke venstrefoten. Da gjemmer vi denne. Å nei! Bort nøytral, og så ned. Jeg kjører! Bare med bremsen der. Altså, vi er bare på en parkeringsplass. Er det gasspedal? Jeg kjører! Jeg kjører ikke noe særlig fort da. Under 20 km i timen. Hun tør ikke å kjøre så veldig fort. Det er sykt rart å ikke trekke inn i kløtsjen. Men jeg kjører! Jeg har blitt flink. Nå er jeg parkert. Jeg måtte faktisk kjøre over veien. Krysse veien. Jeg var veldig flink. Men nå tenkte jeg at jeg skulle ta pusse tennene. Vi har denne vanntanken her, som gjør det lettere å pusse tennene. Litt tannkrem. Litt vann. Og så pusse tennene. Theodor ryddet litt inni her, mens jeg var og gjorde meg klar. Jeg har prøvd å stelle meg litt. Men det er liksom... Jeg er litt begrenset på hva du kan gjøre når du gjør det bak i en varebil. Men jeg har prøvd å ordne meg litt. Så nå har vi begge to prøvd å liksom stelle oss litt. Jeg kan dele hva planen det er for dag 2. Nå er jo vi i Åndalsnes. Vi har tenkt til å kjøre bort og si hei til farmor og farfaren til Theodor. Og så etter det så kjører vi til Ålesund. Og så skal vi sove på hotell i Ålesund til i morgen. Og i morgen skal vi henge i Ålesund. Det er planen vi har så langt. Og så ser vi hva som skjer videre etter den planen. Og ting kan jo endre seg, for vi har ikke noen mål og mening med hva vi driver med. Vi er på tur. Det er det vi vet. Så da begynner vi med å kjøre til farmor og farfaren til Theodor og si hei til dem. Jeg har filme det. For hvis vi får dere meg og Theodor å si hei til noen eldre folk. Og så snakkes vi når vi er ferdige med det. Ferdig, og nå skal vi ta og spise is og komme oss til Ålesund snart. Nå har jeg en giga Red Bull, så jeg skal åpne og drikke dagens første Red Bull. Nå er Theodor og fyller drivstoff. Jeg sitter her med Red Bullen min. Vi har kommet oss frem til Ålesund. Vi sleit litt med å finne parkering. Men vi har funnet en parkeringsplass nå. Og nå skal vi ta og pakke med oss det vi trenger inn på hotellet. Så kan vi sjekke inn der nå. Nå har vi kommet oss inn på hotellet i Ålesund. Her er badet. Og så resten av rommet. Egentlig bare ganske enkelt. Og da skal vi være her frem til i morgen. Og så skal vi bruke morgendagen på å kikke rundt i Ålesund. Filmer du? Alle sier at hotellsenger er sykt gode her. Det er i hvert fall bedre enn luftmadrasen i bilen. Her kan jeg sove godt i natt. Jeg liker at vi tenkte at vi skulle lage en billig sommerferietur med å kjøre varebil og sove i den. Og så tar vi inn på hotell i Ålesund. Det var ikke planen. Man trenger ikke leve etter en plan hele tiden. Og det må jeg bli litt flinkere til. Være litt mer spontan. Dette er utsikten vår. Egentlig bare en bygning. Kan du se litt vatten der borte? Klokken er 16:45. Planen er å komme oss ut og kikke og finne oss noe mat. Dette her er hva jeg har på med nå. Jeg tenkte å finne noen andre klær til vi skal ut. Så da bare bytter jeg klær. Og det her er hva jeg skal gå med. Det er samme genser. Jeg har bare byttet bukse og tatt på meg en jakke. For det er faktisk veldig kaldt ute. Jeg fryser. Jeg vet ikke helt hvor i Ålesund det er vi er. Liksom om det er sentrum, eller hva det er. Vi vet liksom ikke helt hvor vi skal gå. Dette er sånn jeg ser ut nå. Det var litt mye vind her. Det var mye fine farger på bygningene. Jeg føler meg som en turist når jeg går med dette kameraet her. Jeg er jo turist da, men. Her er det fest. Det er fuglefest. Jeg liker ikke fugler. Vi har kommet tilbake til hotellet. Vi slet skikkelig med å finne ut hvor vi skal spise. Så det ble Burger King. Og så tok vi maten med på hotellet. Her er maten vi har kjøpt. Jeg er faktisk ekstremt sulten. Jeg gleder meg til å spise. Og se på denne drikken. Jeg skal bare gjøre sånn. Hjopp.
Nom. Det var ekstremt godt. Og så har jeg mat. Jeg har en burger. Og pommes frites. Jeg tenkte jeg måtte smake de her pommes fritesene. Jeg kommer til å bli mett. Dette her er veldig godt. Skal jeg smake en pommes frites også? Det var godt. Det er liksom sprøstekt løk på. Det var litt rart, men det var godt. Og så har jeg en crispy chicken. Det er det beste. God morgen. Nå er klokken 08:25. Og det er frokost på hotellet om 5 minutter. Jeg tenkte bare skulle gå ned i joggebukser og denne genseren her. Det går sikkert fint. Det er tidlig på morgenen. Ikke så tidlig. Jeg har sovet sykt godt i hotellsengen. Nå er klokken 11:22. Og vi skal ta og sjekke ut fra hotellet. Og ta alle tingene i bilen. Og etter vi har tatt alle tingene i bilen, skal vi gå rundt og kikke i Ålesund. Men først må vi bare få alt av ting inn i bilen, sånn at vi kan gå rundt og se på ting. Jeg kjøpte ismoka på Raccoon. Den var faktisk ekstremt god. En av de beste iskaffene jeg har smakt, eller ismokerne. Vi har funnet ut av det at vi har ikke så mye mer å gjøre her, for vi skjønner ikke noen ting. Vi bare går i sirkel, så da skal vi kjøre inn til Moa og gå på senteret der. Se klokken. Klokken er et eller annet. Klokken er 12:44. Vi er på det senteret i Moa nå, og vi har gått rundt i et par timer. Nå er vi på Sabrura og skal spise sushi. Nå har vi kommet tilbake. Jeg har gått rundt på det senteret her i flere timer. Klokken er 17:45. Jeg har ikke filmet at vi har gått og spasert rundt omkring der. For det er ikke så spennende å se på. Men vi har brukt veldig mange timer der. Og jeg kan vise alt jeg har kjøpt. Jeg har ikke kjøpt så mye greier. Jeg har kjøpt godteri. Jeg vet ikke hvor jeg kjøpte det. Jo, dette var på en leketøysbutikk. De solgte godteri på en leketøysbutikk. Jeg elsker sånn surt godteri. Akkurat dette her. Så på Rusta kjøpte jeg dette godteriet. Også favorittgodteriet mitt. Generelt dette greiene. Så på normal kjøpte jeg den her. Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men jeg tenkte å prøve å bruke den til å fikse øyenbrynene mine når jeg sminker meg. Så jeg håper det funker. Og så spiste jo vi mat på Sabrura. Så gikk vi innom hennes Møritz. Jeg kjøpte sånne sjal, fordi jeg har ett. Jeg pleier å gå med rundt halsen, men ett er ikke nok. Så jeg kjøpte meg noen fler, så nå har jeg 4 til. Og så glemte jeg det sjalet hjemme. Jeg er litt sliten. Vi har gått rundt i hele dag, og det blir litt slitsomt etter hvert. Men nå sitter vi i bilen. I varebilen. Det går sikkert an å merke at jeg er litt sliten. Jeg er litt treig. Vi har kjøpt en Fanta, som skal smake fersken. Og den tenkte vi å smake. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet hva jeg synes. Det smakte litt som fersken body lotion. Jeg synes den bare smaker vanlig fersken. Vi har kommet tilbake til Åndalsnes. Theodor har kjøpt en varm ovn, så vi ikke skal fryse i natt. Og vi har strøm. Så det her kommer til å bli en veldig bra natt og kveld. Klokken er 8:45, og vi har strøm. Vi satt ut etter bordet, og så campingstoler. Vi har blitt campers. Jeg tenker på når jeg skal spise godteriet mitt. Dette er jo det beste godteriet i hele universet. Dette er det beste godteriet i hele universet. Og jeg gleder meg sånn til å spise det. Dette er campingslippersene mine. Satser på at de ikke blir alt for skitten. Men de har faktisk hard såle. Jeg har hull i sokken min. Jeg har hull i sokken min. Jeg trenger nye sokker. Kanskje jeg trenger nye sokker. Men jeg har i alle fall gule slippers. Så livet er litt komplett. Bare litt. Har jeg sagt det at vi har tatt inn på campingplass for i natt? Så det er sånn vi får strøm. Og det andre campingvogner og biler her. Vi sitter jo her ute. Jeg redigerer litt. Men jeg tenkte å smake de her. Smake. Jeg vet de kommer til å smake godt. Se på det her da. Nå ligger vi i sengen. Det begynte å bli litt kjølig ute. Så vi har julelysene. Oi. Vi har ovnen på her. Så det har blitt ganske varmt her inne. Og det er veldig deilig. Bak her er det egentlig bare masse rot. Det er egentlig bare tingene våre. Men det er plass til å stå og bytte klær og sånne ting. Så det går helt fint. Vi har det ganske bra. Det er do på campingen. Vi er jo på en sånn campingplass nå. Og det er do der. Offentlig do som man kan gå på. Til internett. Vi har 4G. Og det er internett på campingen. Men jeg tror ikke den rakk helt bort hit. Men vi har 4G, så det går bra. Vi har nok 4G til å overleve. Dette er jo luksus. Meg og Theodor har jo laget en video over at vi overlever med å sove i bil i minusgrader. Så dette er jo luksus for oss. Med varme og alt. God morgen! Fra inn i varebilen. Nå pusser vi tenner ute i småregnet. Det regner litt. Nå er vi i Åndalsnes sentrum. Jeg har ikke filmet så mye i dag, fordi vi har vært og spist frokost hos farmor og pappaen til Theodor. Og det er liksom sånn, jeg trenger ikke å vlogge det. Men nå er vi i Åndalsnes sentrum. Jeg vet ikke helt hva det er å se her. Det var en stor bygning her. Vi er i bilen. Jeg skal åpne en Red Bull. Jeg tror jeg lever på Red Bull. Se på denne elven her da, og så fjellet i bakgrunnen. Det var egentlig veldig fint. Alt er fint. Nå er vi egentlig bare å se på fjellet. Så man egentlig ikke kan se noe særlig, for det er alt for mye tåke. Det har bare vært tåke når vi har vært her. God morgen. Nå står vi utenfor, eller hele varebilen står utenfor farmoren og farfaren til Theodor. Så vi spiser liksom frokost der. Vi fikk middag hos de i går. Og det er ikke sånn jeg har tenkt å filme. Men nå, vi er våken. Klokken er 12:24. Nå skal Theodor inn til sentrum og klippe håret sitt. Og det var faktisk sol i dag. Det har jo bare vært dårlig vær når vi har vært her. Og i dag var det sol. Nå er Theodor å klippe håret sitt. Så jeg har vært og kjøpt overpris å drikke på Mix. Det er en sånn battery juice greie. 1. Den var grei. 2. Jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. 3. Han kan inneholde spor av pianøtter. Jeg er allergisk mot pianøtter.
Overlever jeg dette? Overlever jeg alt i hele universet? Jeg tror liksom denne her laget av is og en sånn battery. Det var litt rart. Den koster 69 kroner. Jeg fryser litt. Jeg har på min t-skjorte. Jeg vurderer litt å gå og sette meg i bilen og sitte og vente der. Jeg gjorde det. Jeg satt meg inn i bilen. Så da skal jeg sitte her og vente til Theodor er ferdig og klippe seg. Dette her var det mest traumatiserende jeg noensinne har opplevd. Theodor greide også å tvinge meg opp på en sånn gondolbane. Og jeg har høydeskrek, så de klippene av meg der jeg sitter, satt jeg og hylgrein. Men jeg gjemte meg bak munnbindet og solbrillene mine, så jeg tror ikke noen har merket til det. Jeg tror jeg kom godt unna med det. Vi brukte hele siste dagen på å kjøre hjem igjen. Men det var alt fra turen, der vi sov i varebilen. Hvis du vil, så kan du abonnere på kanalen min. Takk for at du så på, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy, rainy day.